Jeg sitter her med Labbetuss, besøk i studio. Ja. Kjekk ung mann fra Trøndelag, ikke Labbetuss, men en kjent skihopper og fotballspiller. Det har vi lov til å si. Ja da. Kjent og kjær. Sprek ung mann, altså. Dag Ingebrigtsen, mann som i sin tid var så forelsket i læreren at han gjorde kjempeforordet både i Norge og Sverige, og som i fjor ble meget berømt for uttalelsen om at man må være sulten for å spille rock. Nå skal vi snart få se et sceneshow med deg og hardrockgruppa TNT, og det vi kommer til å se, det tyder jo ikke akkurat på at dere har problemer med å få smør på brød i hvert fall. Altså det jeg mente en gang jeg sa at man må være sulten for å spille rock, og jeg kom inn på å nevne det at nordmenn prøver å etterligne negermusikk da. Det jeg mente, det var at nordmenn prøver å etterligne den svarte musikken, den rytmen som de har og sånt, og det synes ikke jeg nordmenn får til. Men du er sulten på suksess, det vil du gjerne innrømme. Ja, det er jeg, vet du. Det er klart det. Og det begynner å røre litt på seg. Engelske menighetsblader har begynt å videre litt oppmerksomhet. Ja, vi har til og med fått sjefsredaktøren da, i største heavy metal-bladet i verden, Kerrang, som har satt oss da øverst på sin liste over nye band. Ok, nå skal Zigzags seere få lov til å vurdere opp på scenen med deg. Takk skal du ha. Ja. Thank you.